Kjær med flenk. Hei og hopp. Da det... Da vi tilbake igjen til livestream på akvariet, fordi at vi har stengt dørene igjen. Det er grådig kjedelig. Det er ikke vi som har bestemt at vi skal stenge, men det har rett og slett myndighetene gjort. Så vi skal være stengt til, hva lenge? 23. november, da prøver vi igjen. Og da har vi rett og slett, da vi tilbake igjen til dette her opplegget her. Og da vi inne hos Natalie sitt univers. Hvordan kommer vi oss inn her nå? Her var jo det en sånn, det sånn informasjon. Her har vi fått sånn snaisent juletrelys. Og så elektrikeren vår. Hva gjorde han, Natalia? Hva han gjorde? Ja. Denne porten funker det faktisk da. Men den andre elektrikeren, han tok bare julelysene over hele her da. Sånn classic. Det var ikke noe kjekt. For da kommer jo ikke vi oss inn. Det gjorde vi faktisk ikke. Men nå gjør vi det. Ja. Skal vi se? Er det farlig å gå inn her, eller? Kanskje. Kanskje for meg. Skal vi se. Her jo en hel gjeng som følger med på oss nå. Det vi veldig glad for, ikke vi det? Ja. Hvor mange vi nå, da? Nå vi 88 stykker. Hei, alle sammen. Det jo en hel... Da vi over 100 til sammen. Se her, ja. Du, det har jo skjedd litt av hvert siden sommeren. Vi har jo fått kyllinger og... Den du står og ser på nå er faktisk yngste kyllingen. Og se på den tassen, du. Han leisen. Så han er rett og slett blitt voksen, på en måte, da. Si det sånn. Nå skal han spise mikrofonen her. Veldig nysgjerrig, da. Det er kyllingene. Ja. Og, men det, har ikke de fått navn også? Ja. Så den dere ser her nå, det er H1. Ja. Det var et kjedelig navn da. Veldig enkelt navn. Hører ikke du meg? Hører, da må vi ha en sånn tommel inne. Hører alle lydene? Ja, den skal være på. Får vi en tommel opp for dere som ser på om dere hører oss? Skal vi se. Kan jeg få komme opp her? Takk. Hører dere meg? Hører dere meg? Nei, altså, jeg tror det skal være good også. Ja. Nå har Natalie en test på lyd her. Hører dere meg? Ja, da, tommel opp. Veldig bra. Det var opp. Iselin da, så ikke hun hører oss i det hele. Ja. Kanskje hun skal gå og vaske ørene sine? Ja, kanskje det. Ja. Ok, da var vi på hva disse kyllingene heter. Den heter ja. H2? Nei, H1. H1. For vi har jo det sånn at vi har jo veldig mange reier rundt omkring her i damen. Så første par som legger egg, da blir jo de rede A. Rede A, ja. Og første egg i det rede, det blir jo A1 og A2. Ja. De hører Natalie litt dårlig, så meg og deg, vi bare bytter. Skal vi det? Så får du den. Ja. Og så får du den bare opp i hanken her. Nå er det jo så lenge siden vi har gjort dette, at det må jo være litt sånn teknisk lupedingser. Ja, kanskje går feilfritt i dag. Vi ser, da går jeg inn i lommen din en tur. Der vet du. Sånn, ja. Nå tror jeg vi er inne på noe her. Sånn, skal vi se. Det er kanskje litt bedre lyd for meg. Og litt dårligere for Remi. Skal vi se. Da gjør vi sånn. Ja, vi prøver. Der. Ok, hører, får vi tommel opp eller ned her nå? Fra noen? Ja, Rolf, vi har byttet mic. Ok, da var det H1. Ja, for han var jo rede H og egg nummer 1 da, så klekket. Så derfor fikk han navnet H1. Ja, vi har byttet mikrofon nå. Ja, ok. Sånn, ja. Ja, det er bra det. Tommel opp. Ok, H1, rede 1. Og så det var den, sant? Ok, hvor er de andre da? De andre, de er vel litt rundt om her da. Skal vi se her, de fleste har vel koset seg ute i vannet. Det ser ikke ut som noen av de er på land.
Ja. Hvem er det? Så her kommer hele gjengen etter meg her. Halla, Isika! Her har vi Steffi Skårevik. Er det Steffi Skårevik? Ja. Du, hvem som finner på alle de her snodige navnene? Jeg finner på noen, men jeg har ikke den da. Du har ikke den da? Nei, jeg hadde Pink Floyd, se her oppe. Ja. Og Pingeling kom jo jeg med. Pingeling. Men her har vi nesten egentlig hele... Ungeflokken. Ungeflokken, vi fikk jo 6 kyllinger i år. Så da har vi Pebbles, som svømmer her, med rosa og blå. Ja. Og så er det Hermine, som er rosa og hvit. Jeps. Hun er jo søsteren til Hedvig. Er hvit og lilla. Mm-hmm. Og så er det Rocky, som er der borte og svømmer. Han er oransje og blå. Så han er jo da broren til Pebbles. Pebbles, ja. Og da har du gjengen. Og så har vi den som er svart og grønn. Den heter jo bare C1. Den venter vi litt med navn på da. Hvem er det som skal komme med navn til det? Er det noe spesielt da? Ja, vi var jo enige i bursdagsgave til Bergen kommune. Ja, da må Bergen kommune ta for fingeren ut. Ja, det er først nå 15. Ja. For de kommer med tilbakemelding på dette her. Det kulen da, liksom. Ja, det var en litt genert fløydis. Ja. Og her hopper de opp på land og koser seg. Ja, det er men ok, disse kyllingene, de var jo, jeg husker jo det at de var knøttsmå når de ble... Hvor stor er en pingvin når han ble født? Eller klekker? 70-80 gram, så det er jo ikke store saken. Det er en sånn liten hamburger på en måte. Ja, ikke det engang. Det kjipeste. Ja, det er. Og så etter hvert, men da spiser jeg jo, så nå er det, det er jo ikke så lenge siden det var sommer, føler jeg. Nei, hvis du tenker han her, lille der, 70-80 gram. Ja. Nå 4 måneder senere, så er han, nå er han nærmere 7-8 kilo. 7-8 kilo, hvor tung blir en pingvin da, hvis han skikkelig drar på? Hvis de drar på, de kan bli opp i 9 kilo noen av disse her da. 9 kilo pingvin? Det er litt, noen kraftplugger da, og så har vi enkelte som blir gjerne litt mindre i størrelsen, sant? Ja, rett og slett. Litt sånn som vi mennesker også. Ja. Sånn, det her er jo forskjell her, va? Bitte liten. Enda mindre her. Ja. Ja, du har vel noe med deg, tenker jeg. Det er da altså en pingvin-bæsj. For de som lurer. For de som lurer. Det er kul info da. Det er litt sånn som slangene. Ja, det er hvite, det er tiss. Og det, nå sprutet han på meg. Ja, han skilte ut litt salt. Og det brune, det er bæsj. Ja. Ok, da er jo det, den sizen på disse her fiskene, altså, det, hører, det er jo ganske drøyt hvor stort, stor maten er, synes jeg, egentlig da. Ok, den ristingen. Det er sikkert mange som vet det da, men det er kanskje noen som ikke vet det. Ja. Vil han ha den, eller er det nei takk? Jeg ser de rister veldig på hodet, det er akkurat sånn, æsj, fisk igjen. Men det er det når de rister på hodet, så skaper de en slimproduksjon. Og det er for at de skal svelle hele fisken ned, fordi de rett og slett ikke har noen tenner da, inni den. Rett ned i magen. Vi, her, vi får se litt på... Nei. Steffi vil ikke helt. Nei, kanskje Gloria, Alice. Du ser. Det var veldig genert det her i dag, he? Hun vil kanskje bare ha en til. Ja, ja litt sånn pirkete, rett og slett. Ja, så har vi disse kyllingene. De sluker ned på det som er. Den gikk ned på. Ja, vi har noe litt mer matlatt, så vi skal snu den over på innersiden av deg, den mikrofonen du, frøken. Sånn, helt oppi. Må du hive vekk det der håret ditt? Ja. Sånn, helt oppi. For det er han dettet ned på siden. Ja, det er jo sånn vi har det. Nå kommer det sånn fiskelukt på mikrofonen. Ja. Ok. Sånn 4D-effekt her. Du var litt kjeftet der. Jeg har jo ikke tenkt å gjøre deg noe. Nei, men Steffi er litt snurt og puttet at dette her er redonet. Ja, hun har fått noe oppi der. Det skal vi sikkert snakke litt mer om etterpå. Det som ligger der. Det så jo litt gøy ut. Ja, du er litt leker her til deg. Ja. Men her er det i hvert fall treff i pingvindommen her nå. Nå kommer kylling etter kylling. Her har du Rocky. Ja, den gikk rett ned på. Klarer de to? Han spiste jo 4 stykker nå. 4? Hva er rekorden her da? Eller skal vi ha en sånn her, noen som kan tenke seg hvor
mange sånne sill en pingvin klarer å spise i en jaft. Vi har rett og slett en rekordholder her i dammen. Så det er bare til å sende inn noen forslag, så får vi se. Ja, kanskje vi har lyst til å se rekordholderen? Ja, vi kan se, men vi får ikke vite svaret før helt mot slutten av dette, tenker jeg. Gromkaren her da. En sang er en sang. Ja. Rett og slett. Så han er jo største pingvin i dammen, så har funnet seg den minste da. Ja. Ok. Du ser, de som sitter i redene sine, er det liksom deres reder på en måte? Det er huset deres. Det er huset deres. Det er jo ganske bra, da. Pebbles, det er jo en av kyllingene våre. Her kan Vibeke, hun tippe 8. 8? Ja, det er ikke verst tippet, da. Nei. Det er ikke. Rett inn i gapet. Ja, dette er Bobby. Han er jo da en av kyllingene fra i fjor av. Så han er rett over 1 år gammel nå. Ja, en liten ungdom. Ja da, ungfole. Ungfole. Som dere ser her nå når vi har stengt da, da har vi jo masse å gjøre. Thomas der borte. Han klorer hele plassen. Det er jo gromjobben han har fått da. Så det er jo litt av en jobb han skal gjøre. Kjøløvene, der vasker vi litt grann. Og da kan vi gjøre litt oppgraderinger, sånn at når dere kommer tilbake, så blir det bra. Her har vi 9 og 12, Trygve sier 12 sill. Det var noe grådig mye. Ikke nødvendigvis. Ikke nødvendigvis. Nei. Ja, vi får se. Det har kommet inn mange gode forslag her nå, i hvert fall. Mm. Og da er forslaget, det er hvor mye de har spist på én kroning. Ja, på én jafs, rett og slett. Ja. Ja. Ikke på en dag, og ikke på en uke, men på én eneste gang. Du, hvorfor ligger disse her steinene oppi her, egentlig? Nei, vi legger jo ut litt steiner til de, da. For det er jo en del av kjærlighetshistorien til pingvinene. Ja. De bruker det mye under kurtisering, da. Men også, som dere ser, bygger de redene sine med de. De legger jo da disse steinene i redene, for det drenerer jo vekk vannet, sånn at egg og eventuelt kylling alltid da vil ligge tørt, da. Ja. Men så er det også gjerne sånn, når en guttepingvin er litt forelsket i en annen, så finner han da den fineste steinen i dammen da. Og så gir han da til sin kjære med et lite bok. Ja. Ja, det er en liten kurtisering. Og så hvis... Så har hun imot den steinen der da, så er jo de kjæreste. Sånn som de gjorde nå, de bukket det. Ja. Det er en måte de hilser på. Oi, der var en så skjeit. Ja. Der var den stripen. Det var pingeling. Det var pingeling. Så her har vi masse kjæreste par, og så har vi da Ulrikke her i midten da. Hun er single, eller? Ja, hun er formann i singleklubben. Så, men hun har funnet seg rede da, så hun venter spent på en mann. Ja, men er det sånn at de kan stjele kjæresten til en annen, eller? Ja, ikke akkurat stjele, men selvfølgelig skilsmisser skjer jo her også. Ja. Men det er jo gjerne hvis par ikke fungerer da, sant? At det ene passer ikke godt nok på egg eller kylling, eller du klarer ikke å reprodusere seg. Eller selvfølgelig hvis maken de stør, så vil de alltid prøve å finne seg en ny make. Da går livet videre på en måte. Ja, de går ikke stå for det jo. Men hvor mange gutter har vi kontra jenter nå? Nå har vi 13 gutter og 16 jenter. Ja. Så det er en mulighet da, her til hun. Ja da, absolutt. Ja. Men det er jo flertall av jentene da, så det er jo ikke så lett. Det var en som prøvde å knabbe en kjæreste. Ja, nei, det var Pondus som prøver å stjele steinene til Erik Bingleklepp. Ja, okay. Så det er ikke han så veldig fornøyd med. Nei. Men disse her, nå er jo de her født nå i sommer. Men hvor tid er de klar til å få kjæreste og få egg og unger selv? Normalt sett så er jo de noenlunde moden i en alder av rundt 3 år. Ja. Vi har jo noen pingviner her som ble pappa i en alder av 2 år, sånn som Ninjago her. Han, ja da, når du snakket om han så snudde han seg. Han ble jo da sammen med Erna, de ble jo foreldre til Sindre i fjor. Ja. Og da var jo bare Ninjago 2 år gammel da. Ja. Du, Emmy, hun lurer på hvorfor de har disse her forskjellige fargemerkene.
sånn som de har på vingene. Ja, ja, kul han. Ja, vi har fått veldig mye spørsmål om det. Ja. Kul, ja. Det er jo noen som tror at det er merker for å hindre at de skal fly av gårde. Ja. Og noen tror jo det at det er for at de skal svømme bedre, at det er litt baderinger på de da. Ja. Men det beste er jo rett og slett at vi skal kunne se forskjell på de. Hver enkelt pingvin har et eget navn. De har jo en egen historie, de har jo egne preferanser, og ja. Vi skal jo gi disse mat og stell og følge med dem, og da er det veldig mye lettere for oss da, å kunne altså, for se si det sånn, da, forskjell. Hadde vi tatt av alle merkene, hadde du sett forskjell på alle? Ja. Hvis du hadde rotet dem sammen med en sånn stor haug? Jeg hadde det. Så sluppet de det. Nei, ja. Det hadde ikke jeg gjort, hvertfall. Jo, alle har forskjellige personligheter, forskjellige gange, væremåte, spisemåte, altså... Ja. Det, men det gjør det i hvert fall enklere. Det gjør det veldig mye lettere, absolutt. Ja. Det gjør det. Men de er jo også chippet da, så hvis de mister merke, eller er det flere som mister merke, så er jo det mulighet til å finne de igjen da. Ja, ja men det er kult. Ja. Der er Pingeling igjen. Der er jo en ganske ny dam da, så vi har utbedret voldsomt. Sant? Vi har fint glass rundt noe sånn at alle gjestene kan studere disse på nærmt hold. Og så har de fått en iglo borte i hjørnet da. Bruker de den igloen? Ja. De gjør det, ja. Ja. Og så er det masse sånne små oppganger her, så de kan gå på og tusle og tasle. Så ja, veldig kjekt. Kan du gå over på andre siden og se da? Da må vi på en måte balansere litt da. Ja. Der, nå skal vi se. 1, 2 og... Hadde du dødd hvis jeg hadde dødd ute? Jeg tror jeg hadde ledd meg helt. Men jeg hadde selvfølgelig hjulpet deg etter jeg var ferdig å lede. Ja, du hadde vel det. Sjekk de her stupene da. 1, 2 og joho! Altså de er jo sånn, de er jo ganske artige, for de vil jo ha mat tydeligvis. Der var en som bommet. Det var Ulrike. Der kom det en sprettene opp. Men nå når du mater, sant? Vet du hvem som får alt? Husker du det bare i hodet, eller? Jeg pleier å ha en sånn egen liten sang inni hodet, da. Sånn at jeg... Kan du synge den sangen for oss? Kanskje alle som vil høre sangen til Natalia, kan de gi en tommel opp, eller noe sånt? Kanskje vi kan få det til i løpet av sendingen? Hva melodi bruker du? Hæ? Det varierer litt. Varierer? Ja, det gjør det. Ja, sånn Lisa gikk til skolen. Ja, sånn, husker jeg litt på navnet, og så sier jeg ikke at vi må bli hver enkelt siste da. Men altså, vi må... Oi! Det var en fight! Ja. Ja, nå må dere roe dere ned. Ja, nå ordnet de opp her. Sånn. Ja. Hva var det? Han slo med vingene. Hva er det? Hvorfor gjør de det? Vi får et nakkedrag. Ja. Har ikke vi noen gang, en eller annen gang, mener jeg husker det at noen her på jobben har blitt slått litt? Ja, det var jo en dyretasse, så ble jeg slått over hånda av en av familiene. Ja. Hun ble jo sykemeldt, hun kunne ikke bevege henne. Altså, det er bra drag i dette her. Ja, det spøker ikke litt her. Nei. Men du, de er ganske store, de her pingvinene. Finnes det mindre pingvinarter? Ja, du zoomer kanskje inn der borte. Tjong! Ja. Den arten vi har, det er den tre største av de. Så den største, altså 1, 2, nummer 3. Så der er våres, rett og slett. Så kommer du helt igjen til enden, så har du en pittelite liten en som heter Blue Fairy. Ja. Pittelite liten pingvin. Det er jo kjempesøt da. Ja. Jeg har bare lyst til å... Det er ganske stor forskjell fra den minste til han er gibber. Hvor stor er den største da? Den er jo 41,5 meter høy. Sånn ser jeg omtrent. Det er sånn nesten rett over meg. Det er jo derfor vi ikke har det da. Da hadde jeg sikkert blitt slått ned på den hele dagen. Det hadde vi. Men nå ser det ut som de kanskje er klar for en liten leke med da. Ok, vi har leker også. Leker pingviner. Ja, det er jo litt berikende.
berikelse da. Så her, ja. Så her har vi noen deilige baller. Hva ser inni der da? Her har vi litt tobis og brisling. Så vi da hiver uti da til disse her, så må de snu, vende, vri på dette for å få ut godsakene da. Ok, vi får sånn, hvis jeg nå kommer et perfekt kast her, vær så god, take it away. Ja, se der. Det er Akse Pirai av dette her nå. Ja. Vi bare spiser opp. Det er det som jeg elsker. Og så har du litt mer her. Det kan jeg se. Det der ligner på en reke. Ja. Vet du hvorfor? Nei. Det er en reke. Yay! Det der, ja. Her. Det er en stund siden vi har fått reker, da. Sånn. De må jo få nok i snop når vi er stengt. Er det flere spørsmål her da? Nei, det var ikke det, men jeg tenker det at nå helt på slutten nå, så skal vi... Så kan ikke du fortelle hvor mange sild den pingvinen hadde spist? Hvor vil du si det? Ja. Ikke helt til Tom, vi kan jo spørre Thomas da. Thomas? Han er visst veldig opptatt da. Ja. Han har sånn ting inne i hodet. Jeg vet det. Kan prøve da. Thomas! Hvor mange sill er... Hva er rekordholderen? Hæ? Ja, hvor mange har han spist? 12 sill! 12 sill, sier Thomas. Er det riktig, Natalia? Helt riktig. Det var jo en av de som hadde rett da. Ja. Og totalt på en dag så ble jo det 18. Sild da. 18 på en dag. Og det er jo noen kilo med sild, rett og slett. Ja, det går litt nedpå. Se her, nå slapp du ut masse stein her, rett og slett. Ja, så tenker jeg å få en litt koselig avslutning på denne her sekvensen. Se her, ja. Nå finner de, velger de ut de fineste steinene. Mm-hmm. Nå skal vi følge etter denne og se hva... Han skal bort til kjæresten, Ingrid og Alexandra. Hva gjør de da? Ja, oppi der. Nei, bare nikket ikke på hodet. Så kan du også følge med på Pink Floyd, det er han som er svart og oransje her. Han bor jo i rede vi står over her da, men han er ikke så veldig treffsikker. Han er veldig god på å legge på kanten, og så ruller han ned igjen. Der skal han, ja. Man la han der. Det er derfor dette redet er rimelig tomt. Og pingringen som er her borte, han stjeler jo for alle andre sine reder da. Så det kan du sikkert se at de har veldig mye stein, så det er en del reder som... Hvor mange pingviner har vi nå? 29 pingviner. Og så er det en sitter Veline Høyland. Hun lurer på om det er noe sladder fra pingvindommen. Sladder? Pingviner sladrer jo aldri. Nei. Nei. De bare står i store grupper og så kakler litt. Ja, det er akkurat det. Litt kjekling. Ja, litt kjekling. Nei, men da tror jeg det at vi skal ta og... Så håper vi dere har hatt... Oi, han traff! Hei! Dette kommer seg. Floydebassen begynte å bli bra her, altså. Jeg tror vi skal runde av nå, og så håper vi at alle som har sett på har syntes det her var kjekt. Hvis dere har noen forslag til hva vi skal finne på fremover nå når vi er stengt, kom gjerne med forslag. Kanskje vi greier å få det til. Hvem vet? Og da sier meg og Natalie hei og hopp, og ha det på badet. Så må dere ha en god dag videre. Ha det bra!